Ja, jeg vil gjerne på vegne av Kreative Radio få lov til å ønske hjertelig til lykke med jubileet og til lykke med det neste 25. Rolig, rolig. Ja. Dere har akkurat vært i studio, vet jeg. Unnskyld, Kreativ Studio. Og gjort en jubileumskassett. Jeg vil bare si noen få ord også, faktisk. Fordi at det jo sånn en gang at den som virkelig fortjener å få en blomsterbukett og en liten oppmerksomhet, han skulle ha helst vært mye, mye større. Det jo han som sitter her da. Det jo han som har vært med i 25 år. Og vi i Beams, som i Beams nå, det altså meg, Evi, Nunne, Edgar, og så har vi jo en som sitter ute der da, som vi ikke får se så veldig mye av. Thomas, som også har vært med i 4 år nå, tror jeg. Og han kjører for oss, og han sånn alt mulig mann. Så vi vil gjerne gi deg det her, Sigurd. Det står for 25 års spilleglede med Beams, og det synes vi passer bra. Vær så god. Thank you.